Jeg er ikke klar. Er du ikke klar? Ok. Er du klar? Nei. Skal jeg si hei, eller vil du si hei? Hallo. Hallo, bloggen. Hallo. Skal jeg gjøre det, eller? Hallo, sammen. Og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video på min kanal. Hilsen. Joten. Kom igjen. I dag så er jeg med meg venninna mi. Tinka. Yeah, he's my best friend from the sjokoladevideo. Den husker vi alle. Og i dag så skal vi ha en video hvor vi åpner en junkyard-pakke som jeg har valgt ut klart Katinka og meg, ikke sant? Det må være likt. Fordi jeg tenkte at det er litt kjedelig at bare jeg skal. Vi vil dele med meg. Jeg synes det er litt sånn dritt at jeg må sitte og få masse klær, og så får ikke Katinka det. Så da tenkte jeg at Katinka må få klær hun også. Så vi har plukket ut litt, eller jeg har valgt Katinka, så det blir en overraskelse på hun. Det blir litt overraskelse på meg også, for jeg husker ikke hva jeg kjøpte. Videoen er i samarbeid med Junkyard. Vent, sitter foran oss her med en svær av bakken. Nå er jeg jævlig spent. Veldig. Ja, jeg har bestilt en rumpetaske til deg. Nei. Joho. Og den er svart. Endelig. Den er svær, altså. Den er blinkul. Den er fra Urban Classic, tror jeg. Ja, kjekk der, ja. Satt på med en gang. Oi, fader, den var svær, da. Nå er det litt kul, da. Ja. Da kan jeg ha sånn der medisinskap, sånn som du har. Jeg har liksom hele apoteket, ja. Ja, den her er ekstra små, den er også til deg. Det er en t-skjorte! Jeg tror det var bildet av den med sånn gjennomsiktig genser under. Trenger jeg jo. Ja. Jeg låner jo til deg. Ja. Jo, den er til meg, for den er små. Fordi jeg mener jeg bestilte. Men, da åpner vi mens, da. Og så bestilte jeg BH til deg. Det er jula! Og jeg bestilte joggebukser til meg selv, ellers. Den er rosa, og den er i small. Jeg vet ikke om dette blir rotet i video, men vi prøver å få til noen sånne try-on-greier etterpå. Vi kan vise B-en din da. På deg litt sånn. Så det var den da. Skal vi ta andre hver ting da? Jeg lurte hvis du klarer å fiske den så oven da. Ikke? Jo. Det er sikkert den da. Jenter! Den her husker jeg tok, for den synes jeg var kul med en sånn kneppbokse. Den er fra Adidas? Ja, den er fra Junkyard XXY, er den ikke da? Jo, det er Active Linja, og så synes jeg den var så kul fordi man kan kneppe buksa her. Den er veldig myk og deilig. Og den er i small. Jeg vet at jeg bestilte strikkegjenter til meg. Nei! Urban Classics. Jeg tok ekstra små, for den så så svær ut. Den ble også perfekt. Jeg tror faktisk den her er til meg. Ja, jeg er ganske sikker på at den er til meg, for det er... Dette er en Nike-bukse. Den så litt spesiell ut nå, men den er sånn... Hvordan skal jeg vise det? Det er sånn street-style-bukse, jeg vet ikke. Jobbbukse-ish. Og så kan man også glide opp den på siden, sånn at den bukse-greiene åpner seg. Og den er i small. Det er sånn slang... Oi, der! Har du sett Riverdale? Nei, men det var dritkul for det. Hvis dere har sett Riverdale-serien, så har han der Jughead som slanger på ryggen på det der motorsykkeljakka si, som han fikk. Rag. Så det ligner litt. Det var dritkul. The Ragged. Jeg tror den er bare fra The Ragged. Det var dritkul. Ok, nå kan vi ta en ting sånn, for jeg tror ikke det var meningen av at vi liker, men vi fikk hvertfall. Da kan vi matche. Det er fredag, eller noe sånt da? Ja, det er fredag. Ja. Hva står det? A girl is a gun. Det synes vi er på sånne her leirskoler. Ja, det gjorde det. Ey! Ja, men jeg tror jeg tok den linken to ganger. Da har vi i hvert fall en liken da. Den her er fra Junkyard XXXY. Oi, smal. Ja, oi, smal. Det gjør du det? Ja, det er skjerpen du snakker om det. Ja. Det er fra Cheap Monday. Ja. Jeg har fra Junkyard XXXY. Ja. Og det her er svart, for jeg har aldri hatt svart skjær. Å, herregud, hvor svart det var. Lann. Så jeg trengte nytt skjær, fordi det jeg har nå tror jeg ikke er mitt engang. Tror du det er drømmet sitt? Nei. Så, en ny t-skjorte til deg. Den var fin. Den er ekstra små. Ja. Fra LS. Den her bestilte jeg meg til å kjøpe, for den hadde ønsket meg lenge. Se på den. Se. Så varm. Den er fra... Wagner. I medium, fordi det var ikke flere små igjen. Det er i hvert fall en svær sånn høstjakk. Ja, altså en kjempevarm og fin, og jeg gleder meg til å ønske meg sånn her. Jeg tror den her er ganske dyr, men... Molly, have been a nice girl lately. Tidlig julegave.
Det kommer til å passe til denne. Jeg tror den fra Cheap Monday. Ja, den fra Cheap Monday. Hva heter den buksa egentlig? Størrelsen 27 og 32. 27 i livet og 32 i lengden. Ja, og hva heter det? Det er Donna. Jeg tror buksa heter Donna. Jeg har aldri kjøpt det før. Eller jeg har fått det før. Cheap Monday i klær. Så. Og jeg sitter med en Nike joggebukse, bukse-ish. Ser sånn her. Man kan bruke den på skolen og hjemme og jeg vet ikke. Overalt. Ja, jeg liker sånn, og den var i medium. Kanskje en solbil? Ja, jeg bestilte en solbil, vet du det. Og så bestilte jeg meg en svær jakke, fordi jeg vet ikke om jeg kommer til å bruke den, men den så litt kul ut. Nå er jeg spent. Hei! Hei, de var ikke støgge da. Hei, de var ikke støgge da. Jeg trengte det, for jeg har ingen solbiler. Jeg følger med sånn. De er fra Kauai. Ja, og så bestilte jeg meg en fake pelsjakke. Jeg vet ikke hvorfor, jeg bare ja, jeg prøver ut litt forskjellige klesstiler. Nei, jeg gjør ikke det. Men jeg prøver ut forskjellige jakker, ja. Den er small, og den er fra Junkyard XXXU. Den røyter litt. Ja, og så siste tingen er en vinterjakke fra Svea, fordi i fjor så hadde jeg også samarbeid med Junkyard om å få Svea-jakke. Og i år så gjør jeg det igjen, og da har jeg valgt Miss Smith. Med fake pels. Ja, så den ser sånn hard ut. Den har fake pels her. Så har den knapper. Den er ikke lik som Eureka, fordi jeg synes Eureka-jakka var litt sånn rar på hetta. Fordi det var sånn man knapp sammen, og så hang bare hetta og slang bak. Det var ikke sånn at man knepte igjen her. Var det enda det før? Ja. Jeg elsker Svea sine vinterjakker, og det er sikkert mange som kommer til å klikke på meg fordi jeg bruker Svea med... Fordi det er fake pels, men fordi de støtter pelsindustrien, og jeg, for å være ærlig, så har jeg ikke peiling på det der. Og jeg vil helst ikke ha noe diskusjon i kommentarfeltet heller. Så jeg håper dere likte videoen, og det kan hende bli litt sånn surret og sånn, fordi jeg har aldri gjort det med noen før, uten noen Sigvar. Han reagerer ikke så veldig. Og Sigvar sitter bare der og stille. Så nå skal vi ut og filme klærne der og ta litt bilder og sånn, så jeg håper dere likte videoen, og følg Katrin Camille på Instagram. Så jeg håper dere likte videoen, jeg håper dere liker Katinka, og så snakkes vi med neste video. Ha det!